Takk for det, president. Voldtekt alvorlig for den som rammes. Spesielt barn og unge kan få mange vanskelige år foran seg etter slike overgrep. Omfangskartlegging viser at så mange som 5% av de som voldtas, blir voldtatt når de under 18 år. Regjeringen har valgt å ikke øremerke midler til etterforskning og avhør av voldtektsofre når de barn. Men hvordan vil statsråden konkret følge opp og sikre at kvinners anmeldelser tas alvorlig, og at det settes av tilstrekkelig etterforskningskapasitet? Regjeringen svært opptatt av at kvinners anmeldelser tas på alvor, og at særlig seksuallovbrudd skal prioriteres i politiets arbeid. I tildelingsbrevet til Politidirektoratet for 2016 så ligger det klare føringer om god kvalitet og effektiv saksbehandling av seksuallovbrudd. Ved siden av at flere saker skal anmeldes slik at mørketallene reduseres, skal oppklaringen av saker om seksuallovbrudd ligge høyere for 2016 enn gjennomsnittet for de siste 3 årene. Likeledes skal oppklaringen av vold og seksuelle overgrep mot barn være høyere enn gjennomsnittet de siste 3 år. Departementet øremerker ikke midler til de forskjellige kriminalitetsområdene. Riksadvokaten vektlegger i sitt mål- og prioriteringsskriv til statsadvokaten og politimestrene at alvorlige seksuallovbrudd skal ha prioritet. Utover disse føringene er det den enkelte politimester som best kan prioritere ut fra lokale utfordringer i eget politidistrikt og med utgangspunkt i sentrale prioriteringer. Det påhviler politimestrene i egenskap av ledere for den lokale påtalemyndighet å se til at Riksadvokatens mål og prioriteringer i straffesaksbehandlingen etterleves i det enkelte politidistrikt. Riksadvokaten skal i 2016 gjennomføre en særskilt landsdekkende undersøkelse av etterforskningen i voldtektssaker. Undersøkelsen skal i særlig grad rettes mot etterforskningskvaliteten, og resultatene skal gi grunnlag for sammenligning og erfaringsutveksling mellom politidistriktene. Statsadvokatene skal ved tilsyn av politidistriktene rette særskilt oppmerksomhet mot bruken av etterforskningsplaner i voldtektssaker. Siden regjeringsskiftet politi- og påtalemyndigheten styrket med 1054 nye politistillinger. Samtidig står 100 nye politijurister og 16 nye statsadvokater på lønningslista. Da forventer jeg også raskere fremdrift og bedre kvalitet i etterforskningen, også i slike saker. Jeg nevner også at vi i ferd med å reformere hele offeromsorgen. Det et stort forbedringspotensial i oppfølgingen av dem som står på politistasjonen og forteller om sin historie. Det derfor viktig å sikre bistand som skal være tilgjengelig etter innlevert anmeldelse. Det en ekstremt vanskelig situasjon å være i, og enda vanskeligere å stå i etter at anmeldelsen levert. Samtidig dette kriminalitet som krever mye av aktørene i straffesakskjeden og av hjelpeapparatet. Statens barnehus etablert for å bedre ivaretagelsen og styrke rettssikkerheten til barn under 16 år. Barnehusene har i budsjettet for 2016 blitt styrket med 83 millioner kroner. Voldtektsofre har krav på bistand og beskyttelse og en effektiv behandling i politi og rettsvesen. Hvordan politi, påtale og domstoler håndterer voldtektssaker betyr mye for tilliten fra den utsatte og for befolkningen generelt. Etter min mening vil de pågående tiltakene ivareta de forholdene som tas opp av representanten. Henriksen. President, takk for svaret. Ministeren viser jo til brede, egentlig tverrpolitiske tiltak som det har stor oppslutning i Stortinget. Det som utfordringen, det jo faktisk å få til den prioriteringen ut i ytterste ledd. Og da det ikke alltid det hjelper med flere stillinger og gode tildelingsbrev. Og derfor har altså Arbeiderpartiet landet på øremerking i dette budsjettåret for å sikre at pengene faktisk skal gå til det som disse signalene, som også ministeren inne på, sier at de skal brukes til. Så jeg vil gjerne høre litt mer om statsråden kan utdype litt hvordan en konkret vil sikre at vi ikke har kvinner som forteller at anmeldelsen blir ikke tatt alvorlig, de får ikke avhør, at de må vente, eller at saken blir henlagt. Hvilke konkrete tiltak mener statsråden viktig å sette i verk for å få bort de erfaringene? For det første så det bra at det brede tiltak som det tverrpolitisk enighet om. Det kan ikke være en ulempe med tiltakene, det må være en fordel. For det andre så jeg enig i at bare det å tilføre ressurser i seg selv ikke tilstrekkelig, men det jo et viktig poeng at det har kommet flere stillinger både i politiet og flere politijurister,
og også flere statsadvokater. Når det sagt, så svarte jeg i mitt spørsmål også på hva regjeringen gjør ytterligere, og hva vi gjør ved siden av det. For eksempel gjennom tildelingsbrevet til Politidirektoratet, hvor det ligger klare føringer for kvalitet og effektiv saksbehandling av seksuallovbrudd. At Riksadvokaten også sier at alvorlige seksuallovbrudd skal ha prioritet, og det jo signaler som politimestrene må forholde seg til. Og at det også da i inneværende år gjennomføres en særlig landsdekkende undersøkelse ved siden av da den viktige arbeidet med offeromsorgen. Ja, takk for det, og jeg helt enig med ministeren at det en stor fordel at det tverrpolitisk enighet om dette. Og mye av de tiltakene som ministeren lister opp, det jo tiltak som en videreføring av den handlingsplanen som regjeringen Stoltenberg la fram, og som har også hatt bred oppslutning i Stortinget i forhold til tiltak. Så det ikke noe uenighet om det, men det vi etterlyser, eller det jeg spør om, det jo hvordan en klarer å følge opp i ytterste ledd. Og det en ser at det ikke alltid de hjelper med tiltak. Riksadvokatens direktiv ikke kommet nytt av året. De har hatt de har hatt frister for å behandle saker mer enn bare i år. Og vi ser at andelen brudd økte med 9 prosentpoeng fra 2013 til 2014. Og hvordan mener ministeren at de tiltakene som han her peker på, vil sikre at den prosentandelen og den uheldige tendensen som vi ser fra disse 2 årene blir brutt? Statsråd Isaksen. Spørsmålet til representanten Henriksen tar jo utgangspunkt egentlig i et forslag om at man skal øremerke midler til bestemte kriminalitetsområder. Og det alltid slik at det kan virke forlokkende å øremerke midler til for eksempel bestemte kriminalitetsområder, men jeg mener man må tenke veldig grundig gjennom hvilke negative konsekvenser det også kan få. Så regjeringens vurdering at det ikke et riktig virkemiddel. Men så det jo ikke dermed sagt at vi bare skal tilføre flere ressurser, som denne regjeringen har gjort. Vi må også gjøre mer, og jeg mener jo at nettopp det at vi da følger opp det som bred tverrpolitisk enighet om, jo veldig klare signaler også ut til det ytterste ledd om hva som skal prioriteres. Og for eksempel både Riksadvokatens særskilt landsdekkende undersøkelse av etterforskningen i voldtektssaker, og det trykket som legges på det, og ikke minst også arbeidet med å reformere hele offeromsorgen, vil være veldig viktige bidrag.